Sånn omtrent midt i landet, der ligger Steinkjær. En liten by innerst i Veistadfjorden, med for stort kjøpesenter og egen økskole. Det er her vi finner vår lille julekomité. Det er en heller tilfeldig sammensatt gjeng. Hva som egentlig gjorde at de endte opp sammen, må du ikke spørre meg om. Sant å si lurer jeg på det selv. Fra sjølveste Trondheim kommer Sindre. En ekte krysning med sjarmer enn de italiener og traktortrønder. Som utvandret til Steinkjær for å bo mer sentralt i landet. Han har generelt konstant kløe i høyre stortå, og en utpreget luktesans spesialberegnet for beduggede og lystne fjærkre. Kort sagt en liten ramp som sjelden kommer uanmeldt til formelle anledninger og lystige lag. Karen er en relativt god musiker på en skala fra C til H. Hun spiller kvartærtonemusikk på et orge drevet av overskuddsgass fra slakteriet og har en sangstemme som kan knuse selv det tykkeste glass. Hun er ei søt og uskyldig jente som hverken gjør valer eller fluer fortred. Andreas er hemmelig Michelin-entusiast og har sort belte i bilen. Fikk tidlig diagnostisert tiltaksløshet og gjorde lite med det før målet i livet var 42 og bestemte seg for å ta av noen kilogram. Han tar gjerne lederansvar, ettersom det erfaringsmessig også betyr mindre arbeid. Vet ikke hva han skulle gjort uten tiltaksløshet, og sitter som regel inne når alt håp er ute. I en alder av 7 ble Kristina personlig kristen etter flere uheldige møter med diverse fjøsnisser fra Namsos. Ble etter hvert avhengig av oblater, og stoler ikke på folk med navn Judas. Hun har for øvrig full oversikt over alle værmeldere i NRK fra 1960 og utover, og ser muligheter der andre ser bergensere. Lovisa ble i barndommen oppflasket på popkulturmelk og blomkålsuppe uten ansjos. Etter en lengre konflikt med nøyenstikker sommeren 97 fikk hun påvist briller og har siden det vært en tilhenger av fjernsynet. Hun er personifisert ulykkesfugl, og uforklarlige uheld har alltid fulgt henne så lenge noen kan huske. Han som har en bil som profilbilde på fjesboka og liker menn med geiteskjegg, ja det er Anders. Har lenge vært nag og er derfor ingen svekling. Patentholder for et sensasjonelt walk-in vannklosett med selvutviklet pumpesystem og automatisk fjernstyring. Stort mer er det ikke si om en Anders. Att öppna första luckan i kalender. Det är en släde. Och nu är det 23 dagar efter till jul.